Jeg må bare komme med et lite tillegg, for nå hører jeg at nazilaget Torkelsen og de andre naziene, de er i retten. Det er nesten litt tragikomisk å høre at de har handlerne Müller, advokaten Brynja Meling som forsvarer. Jeg håper virkelig at løgnaslaget tapes og det suser. Det er ikke det at jeg synes at Hodne er noe favorittperson, men folk må ha lov å nekte å klippe folk med salafistiske klær på hovedet, ærlig talt. Og dere vet jo at det var en svindel, at hun ikke var en muslim engang. Hun tok på seg denne hijaben for å provosere. Nå blir hun tatt nakenbilder av omtrent, altså. Og det publiserer hun selv. Hun er faen ikke muslim, hun er en svindler. Og nå altså støtter staden svindel med å dømme henne for, jeg vet ikke helt hva, rasisme. Altså, er det rasistisk å nekte et hovedplagg? Jeg gir opp, faen, skreier altså. Satans løgnas nazilaget.